skal jo gjøre The Language Challenge. Så jeg vet faktisk ikke hvor jeg skal stå eller noen ting, fordi... Nei, vet du hva. Altså, jeg gir opp mitt liv. Så, i dag så skal jeg ha The Language Challenge, som jeg prøvde å si i sted på svenska. Gud, hva det her var... Så du vet ikke hva jeg skal gjøre med det. Og jeg vet ikke helt hvor fokusen er, fordi jeg må stå litt sånn, og så bare... Jeg bare tar noen språk, og så bare prøver jeg å snakke det, ok? Så da kan vi egentlig starte med dansk. Hei, mitt navn er meg. Ja, Kærlig Mar. Nei, jeg vet ikke hva det har blitt helt forferdelig på hvordan ting var. Hei, mitt navn er Melie, og kærlighed med. Hei, mitt navn er Melie, og mitt kærlighed med. Altså, jeg skjønner ingenting. Hei, mitt navn er Melie, og mitt kærlighed med. Ah, ok, vi prøver noe nytt, ok? Jeg elsker YouTube. Jeg elsker YouTube. Jeg elsker YouTube. Jeg må finne på noe bra å si, sånn at det blir litt morsomt å se på deg, da. Jeg bor i Norge med min familie. Jeg bor i Norge med min familie. Jeg bor i Norge med min familie. August, kan ikke du komme og hjelpe meg, da? Da har vi en lang setning. Ok, jeg 17 år og liker å være med venner. Jeg 17 år og nyder å være med venner. Jeg Sånn og nyr å være med venner. Da vi prøver. Hei og velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Hei og velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Hei og velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Jeg kan to setninger på dansk fra før. Det er du er en så bil, og du er en små dag. Ok, neste språk er svensk. Og jeg kan tale lite svenska fra eller forut, men det er ikke sånn... Jättebra. Men svenska är verkligen någon jag ett språk jag kan tala från för nej. Svenska är verkligen ett språk som jag har gillat sedan jag var sån kämpeliten. Oj, kämpeliten. Nej men jag har liksom kunnat tala svenska hela mitt liv för att jag var i Sverige varje sommar och alltså alla i Sverige talar svenska så jag liksom pluggade upp lite från min mamma och så tittar jag jättemycket på svenska YouTubers så tack för den här idén men det är Men jag tar nog på svenska och så kan jag översätta. På svenska vill jag säga till hej mitt namn är Malia och jag eller hej mitt namn är Malia och jag är 17 år. Hej mitt namn är Malia och 17 år. Det är Stockholm ska det. Nej, men alltså svenska, jag kan tala lite svenska men alltså jag talar bäst svenska när jag har liksom lyssnat på svensk förut och så ska jag liksom plugga det upp och tala det mig själv för då har jag liksom svenska tankar inom mig då. Om jag kan se det. Och jag vet ju inte tala perfekt svenska. Eller jag vet ju inte jättebra. Jag försöker i alla fall. Okej, nästa språk ska vi ta finsk. Hello, my name Amalia Seitsemann. Då är Stavote. Hä? Det är finsk jag tog på då, inte sant? Okej, nu ska jag se vad sker på finsk. Mitä tapahtuu. Mitä katapu. Mitä tapahtuu. Mitä tapahtuu. Mitä tapahtuu. Vad heter du? Mikä on nimesi? Mikä on nimesi? Mikä on nimesi? Mikä on nimesi? Soi din Amalie. Okej, jag tror vi tar ett annat språk för att finsk tror jag är mitt starkaste fag, holdt jeg på å si. Mitt starkaste språk. I'm not Finnish, and... I'm not Finnish, ok. Fransk, jeg kan ikke kjenne meg på hele meg nye. Quelle est ton nom? Quelle est ton nom? Nei, et annet språk. Vi kan ta tysk, og jeg kan si det jeg kan på tysk. Jeg kan... Ich heiße Malle, ich bin 17 Jahre alt, ich wohne in Rehe, mit meinen... Mit meiner Mutter, Vater und kleiner Bruder. In meiner Freizeit, ich treibe mit YouTube. Nei, jeg vet ikke. Jeg kan ikke noe mer enn det. Vi kan prøve polsk, for jeg har faktisk hatt litt lyst til å prøve å snakke. Jak maszna imię. Jak maszna imię. Jak maszna imię. Jak maszna imię. Og det betyr, hva heter du? Ok, jeg heter Amalie. Zadzwoniłem Amalie. Zadzwoniłem Amalie. Zadzwoniłem Amalie. Nei, unnskyld til alle mine polske venner. Jeg jobbet med polakker i sommer. Skjønte ingenting. Pepsjøt. Russisk. Det er noe jeg aldri i verden kan lære meg. Fordi det skrives helt forferdelig. Altså, ser dere den skriften der? Nei, dere gjør ikke det. Og så jeg prøver ikke engang, men vi kan ta spansk. Jeg kan vet spansk, jeg kan Hola, mi amo es amale, eller soy amale. Como estas, que tal, bien, y tú, bien también. ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? Jeg sa et fun fact, jeg dro til Spania sammen med farmor, eller Mallorca da. Og så sa jeg sånn, hola, un helado. Jeg sa liksom en iskrem med jordbær og sjokolade. Og han bare...
Oh, nei, det var kjempeflaut, så jeg bare... one ice cream with... En annen ting skal jeg bare si til dere, at denne her er egentlig til alle sammen som hater at jeg snakker forskjellige språk og dialekter. Tusen takk for at dere irriterer dere over noe sånt, for jeg slutter ikke med en gang. Jeg slutter aldri. Jeg tror det her var de få språka, holdt jeg på å si. Det var ikke så mange få, men... Jeg håper dere virkelig likte denne videoen, og gjerne gi en thumbs up hvis dere likte den. Dette har vært noe som har vært etterspurt veldig lenge, faktisk. Så ja, jeg håper jeg ga forventningene opp, og vi snakkes. Ha det!